Det er såpass, ja. Oh my god. Det er leit å høre at folk ikke har det bra med seg selv, med helt naturlig prosess i kroppen. Jeg forstår ikke egentlig. Det gjelder med alle andre ting også som skjer i samfunnet. Vi alle har et ansvar. Man skulle være glad for at kvinner har mensen, for da kan de få barn, og på godt og vondt lede slekter videre. Det er jo sånn det er. Kanskje 20% maks? 20%. En fjerdedel, 25%. Det skulle ikke vært sånn. Vi har kommet så langt, vi er 2021.